Nå skal jeg gjøre alvor av en drøm jeg har hatt lenge. Leve ett år på Nordkalotten. Det vil si alt land nord for polarsirkelen i Norge, Sverige og Finland. Oppsøke de mest ukjente delene av villmarka her. Være der når årstidene skifter, hele tida på tur. Fiske, jakte, oppleve dyr på nært hold. Det er det som virkelig betyr noe for meg. Si ha det. Ja, ha det. Rasshus. Ja. God tur. Takk skal du ha. Det er blitt høst. I løpet av den neste måneden skal jeg tilbakelegge strekningen fra Kamakalkio i Finland til Karasjok. Jeg skal bruke ekstra god tid på Øvre Anárjohka nasjonalpark. Det er en av de minst kjente villmarksområdene vi har, men dermed også en av de mest spennende. Underveis skal jeg treffe et samisk elgejaktlag og være med dem i noen dager. Ellers så skal jeg være helt alene. Bare meg og kanoen. Ettersom jeg starter på finsk side, blir det en del bæringer i børjan. Fem vendinger i alt. Belønninga det er at jeg får se deler av Anárjohka som veldig få andre har sett. Nå har jeg gått et par kilometer på en morenerygg langs etter denne bekken. Nå er jeg nerda for det punktet hvor det har kommet inn en annen bekk. Og så kommer jeg fram på den åskammen her. Og du verden for en utsikt. Her var det flott, altså. Jeg slipper ned til elva her, så legger jeg igjen utstyret. Så kommer jeg tilbake med resten i morgen. Ja, nå skal det bli godt å få av seg på beina, altså. Noe av det jeg bærer med meg ekstra i gåsøgne. Det er et par joggesko som jeg bruker som leirsko. Den vekta der, den setter du ordentlig pris på. Når du er sliten i beina. Støvla, de er tette de, men det hjelper jo ikke når ingenting slipper ut, vet du. Så de er jo søkkbløte. Det er bare svette, altså. Det er grønnskjær i sokka, altså. Det er sånn det grenser dem. Skal den gjeddegryta få lov til å stå og kose seg litt. Jeg valgte jo neoprenstøvler framfor tradisjonelle lærstøvler denne gangen her. Og det skyldes at de fleste av de 30 dagene kommer jeg til å tilbringe en kano. Men jeg visste jo at det ville bli mye tung bæring de første dagene. Og da må jeg bare si til den jobben så har de ikke holdt mål. Beina mine har fått ordentlig juling, altså. I går kveld så lå jeg 2 timer og kjente på smertene under fotbladene. Bare stakk og stakk, rett og slett fordi støtten og sålene har ikke vært gode nok i disse her. Kort og greit, disse holder ikke mål når du skal bære en sekk som er 30 kilo eller tyngre. Da er det tradisjonelle lærstøvler som gjelder. Prisen jeg betaler for dårlig fottøy. Jeg valgte feil støvler. Det går som en drøm.
helt øverst I vassdraget. Det rimelig trangt om plassen her da. Forhåpentligvis så vil det bli mer vann etter hvert. Skal vi ta høyre eller venstre siden av det stryket der? Nei, vi kjører midt I. Hardt for slite. Se på der da. Dette jeg vil, vet du. Være alene I villmarka. Dette her, det ikke mange som får oppleve, altså. Jeg vet hvor utrolig privilegert det Det tenker jeg på hver eneste dag. Verden og deiligere smakte med å få den ørreten, altså. Når jeg eter gjedde og har, så takker jeg for maten og fornøyd, men når jeg eter ørret, så takker jeg for hver gang jeg slipper å ete har og gjedde. Her har vi kaffekoppen, det en god kamerat, vet du. Typisk pålegg, leverpostei og ost, og ost og leverpostei, det det går I. Og her har jeg gjort klart til neste boll. Det tar jeg med meg til neste leirplass, I tilfelle jeg ikke finner vier der. For dette så bra å starte bollet med. Og her ligger det da kaffe og to jegergryter og de potetmosposene jeg har med meg. Her har vi boligen, den egentlig I minste laget, synes jeg. Jeg har trukket det under duken her, da. Den viktig. Så har med barduner nok så at jeg kan trekke det bort til de nærmeste trærne. Og så henger jeg klær oppunder. Gjerne I nærheten av bålet. Sånn at de kan tørke. Elgjakt I Øvre Anárjohka nasjonalpark. Det eksotisk. Det en opplevelse jeg bare må ha med meg. Avtalen at jeg skal møte jaktlaget inne ved hytte ved Nuarvas. Og sånn som det ser ut nå, så vil jeg ankomme hytta I morgen ettermiddag, kanskje. Sannsynligvis rett før, eller samtidig med at de lander med helikopter. De flys inn. Se på den der. Elg, vet du. Det stor elgens rike, det her. Jeg har ikke sett noen. Jeg har bare sett sporene, ferske spor. De mestre å holde seg unna, vet du. Selv uten hunder, så bare en mann med kano lager for mye bråk, altså. De smyger unna. Men de her.
Jeg slår opp teltet mitt, jeg, selv om det bare er 30 meter unna køya. Det er bedre å ha en soveplass da hvor det er frisk luft hele tiden og ingen ligger og snorker ut og pinne. Ja, Lars, god dag. Jon Isak. Hyggelig. Hei. Anne Risten. Hei, Anne. Hei. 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 Hva er Stein Flage? Josef Iver. Josef Iver? Ja. Velkommen til Norrvars, Harald Ingebrigtsen. Takk skal du ha. Hei. Hvordan er du? Du var svær, altså. Ja. Øvre Anárjohka er jo en nasjonalpark, og for å unngå slitasje på naturen, så må jegerne flys inn. Det er faktisk ikke et valg vi har. Så da blir det en helikoptertur, mer eller mindre frivillig. Det er ikke akkurat en ulempe det, hvis man ønsker å ha med seg litt ekstra luksus. Hvor mye godsaker du? Hjemmebakt brød og greier. Vi er på ferie, så er vi på ferie. Det lukter godt. Ja, Lars. Vær så god, sett deg ned. Her er elgkjøtt skutt i fjor. Okay. Stekt og røkt på samisk måte. Så fantastisk godt ut. Hvor skal dette? Her er stor grei, så sitter du her. Hatt med han gamlingen. Gamlingen, er det deg det? Nei, det er en av de yngste. han er et par måneder yngre enn meg, men jeg kaller han for gamling. Lappinkorta. Lappinkorta, det. Vet du hva, det skal jeg love, det skal smake. Tusen hjertelig. Raske. Det er ikke et vindpust da, men det er grått. Da ser man jo elgen litt lettere enn når det er sol. Storjegeren på jaktlaget, det er uten tvil Anne Risten. Til tross for at hun bare er 18 år gammel, så har hun skutt 3 elger, og det er rett og slett imponerende. En som tar seg litt bedre tid, det er Harald Ingebrigtsen. Jeg heter Harald Ingebrigtsen og kommer fra Store Korsnes og jakta i 7 år. Jeg har ikke selv skutt elg, men jeg har vært med og felt en god del elg med postering og kikring. Elgjakta den er vanskeligere i Øvre Anárjohka enn mange andre steder i landet, vil jeg si. Det skyldes at terrenget her tross alt er ganske flatt. Elgen har ikke de trange kløftene og dype dalene som man tvinges til å løpe i. Og derfor så blir også jaktformen litt annerledes. Man bruker kikkertene i veldig stor grad og speider timesvis til man oppdager dyra, og så sniker man seg innpå. Akkurat der så har han liksom kontroll over oss, og nå må vi bruke de grå små i høvet for å klare å få bukt med ham. Jeg går til å hjemme på sykker. Just hva er det kjemmen, da han går vi. Ja, det har ikke hentet seg. Nå nærmer vi oss den haugen hvor Jon Isak fikk øye på elgen. Øystein så en til, så det er 2 stykker der. Bikkja er gårde i terrenget. Det spørs om elgen tar løs da, om han forsvinner. Hva er det? Det var falken. Det er ikke det. Den jeg tror kommer til å skyte elgen. Ja, ja. Da går jeg med Anne. Elgene, de er bare 400 meter unna. 300-400 meter bak det nærmeste lille skogholdet. Kan ikke snyte deg engang, vet du.
langt det er. 6 dager av jakta. Vi har vært inn på elg flere ganger, men de støkkes. Det er vanskelig å komme inn på dem. Ja, men jeg innrømmer at jakta har jo gitt litt uttelling til nå, men nå har vi prøvd oss på en ny metode. Vi skal ligge ute om natta her i terrenget, midt i elgterrenget, og da håper vi at han slår til i morgen. Heldigvis har man vokst opp i den tida der det har vært lite elg, så tålmodighet, det har man nok av. Jeg må le også. Det er dag 9 av elgjakta. Og i morges så slipper Jos Isak hunden, og den forsvinner i skogen og får los og driver ei ku rett mot hytta der hvor Harald og Josef Iver er. Harald er i ferd med å lage kaffe, sa han. Så hører han losen. Josef sitter på dass og hører losen rett i nærheten. Og Harald går ut og skyter elgen. Og sånn er det. Så får vi gå gjengen, vi får bare traske tilbake til køya og gjøre opp elgen. Ja, gratulerer! Jo, takk. Hvem som var skytteren? Det var han som sitter på huk der nede. Gratulerer, Harald! Ja, jeg liker så for jobben. Fra A til B. Gratulerer, Gustav. Det var jo en ond tunge der som sa det at han Harald, han er skuddredd. Han liker ikke å skyte. Det har gått 10 år nå uten at han har skutt. Er det noe i det der? Det er ikke 10 år, det er 7 år, men jeg har vært med og felt mange elg, men ikke skottet selv, men jeg har jobbet som en lag. Det nødte jo ikke bare å være keeper. Så rett plass, rett tid, og denne gangen var det min tur. Så da kan jeg jo ikke nekte å skyte heller. Men det var jo artig at du fikk det, til syvende og sist. Så velkommen etter. Det visste jeg. Ja, kom. Her er noe vi skal glede oss over. Oi, oi, oi. Oho. Vi fattige, vi har det godt. Ja, nå er jobben ferdig, og så må vi vise Anajokka trofé. Gratulerer. Ja. Takk skal du ha. Det var på tide. Jeg synes du har vokst siden i sted. Nei. Hva er kaliber er det her? Kan man kalle det fellingstram, eller? Ja. Åja, dere unner med det. Vi må unne det. Skal det bare, skal det tas litt på tung, eller skal det tas hele? Det er bare kveld på. Uff, da må jeg trekke pusten. Den var pinade god. Mm.
20. september, første snøen. Det har vært et kjempetrivelig opphold. Det har det virkelig vært, altså, en fantastisk trivelig gjeng. Fine kvelder med masse juging rundt bord og elgbleier. Og det er helt perfekt. Men nå må jeg sette kursen mot Baftajokka. Jeg vil bære over dit, fordi da får jeg en fantastisk tur gjennom hjertet av den villmarka her, altså. Og ender opp i Karasjok. Jeg har vel, bruker jeg en 10, 12, 14 dager ned dit, så er det greit. Første bålet på furu. Det er synet av furuknaggene på toppen av åsryggene her. Det var en deilig følelse. Å se furua, det gjør noe mer, altså. Da vet du at da blir det gode bål med en gang. Helt annerledes enn å fyre bjørkeskogen. Baftajokka, og for så vidt hele Annarøkka, er jo mest kjent for hvitfisk, og det har vært mye harde det siste. Men jeg vet at hvis man bare går litt utenfor Alfavei, det vil si bort fra elva, så har man sjanse til å finne ordentlig god ørretvann også. Har du sett sånn herlig fisk? Det var nydelig, ass. Jeg fikk gjort et skikkelig mothugg også. Prakt eksemplar av en ørret, altså. En 10 grams tobi. Skal jeg bare lande den. Middagen er veiga. Sikkert rød og fine kjøttet. Jeg velger å ikke fortelle hvor dette vannet ligger enn, fordi det er såpass lite, og hvis det blir fisket mye her, så kan hele ørretstammen forsvinne i løpet av kort tid. Så da velger jeg å la det ligge i fred. Se på den herlige formen, da. Det er den kubben, altså. Utrolig, nå står jeg bare
tre meter unna. En kilosørret som er i ferd med å grave seg en grop for gytinga. Går i ring, akkurat som en husky som skal legge seg. Og så slår den med halen. Utrolig å se på, altså. Det er så flott, vet du, så du mister løsta på fiskerøm, vet du. Jeg har fått middag for i dag og i morgen. Jeg er fornøyd med det. Denne turen gjennom Manarøkka, det har vært et villmarkseventyr fra dag 1. I morgen padler jeg den siste biten ned til Karasjok, og dermed er det slutt på padlinga for i år. Samtidig så er det utrolig deilig å tenke på at dette bare er starten. Jeg har så vidt begynt. Nå er tankene mine allerede fokusert på at vinteren er rett rundt hjørnet. Nå går jeg de første tunge snøfallene i møte. Isen skal legge seg. En litt annen verden. Det er knapt noe å si at jeg gleder meg stort, altså. Da er det bare én ting som gjenstår. Den brann godt, Engit. Hva er det hjemme her, da? Det var joggen ulv.